With every girl in the world mesmerized me. With every smile, every look, I go crazy. Girls, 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 girls. Girls, girls, even old ones. Girls, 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 girls. Girls, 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 girls. Mamma mia. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Yeah. Gracias, gracias. Gracias, gracias. Thank you. Ooh, ooh, ooh. Vi filmer innenfra med hans kropp. Ser dette høyt ut fra bakken? Oi, oi, oi. Eminem. Åh, vi ligger helt fantastisk an. 2,5 timer bak skjema. Nå skal vi møte andre folk. Her er vi Kalle, Emil, Max, Arne Sander, og så har vi Johannes. Det er guttegjengen. Her har vi jentegjengen. Dere må presentere dere selv. Jeg sa det. Kom igjen, litt mer innlevelse da. Hva heter du? Jeg heter Sara. Ok, camera rolling. And action! Okay.